Det å ikke stemme, det kan også være en måte å gi uttrykk for et synspunkt på. Men i den grad begrunner seg likegyldighet, så er det et skremmeskudd for demokratiet. Selv har Oddvar Nordli stemt siden han fikk stemmerett. Jeg stemte på Bærum Arbeiderparti. Ja vel. For jeg bodde i Bærum den gangen. Litt før klokka 13 på valgdagen kom den tidligere statsministeren til stemmelokalet på Tangen samfunnshus. Der har han godt kjent. Det går bra. Jeg har ikke time med fødselsattesten. Skal du få et stempel til meg, du, hvis det er denne du skal bruke å stemme med? Ja, jeg hadde tenkt jeg skulle gjøre det. Prøver vi å gå inn i dette avloket? Nei, du trenger ikke det. Det er vel ingen stor overraskelse, vil jeg tro. Mange valg og mange valgkamper har gått siden Oddvar Nordli ga seg som politiker i 1985 for å bli fylkesmann. Årets valgkamp er han ikke bare imponert over. Det jeg har savnet midt oppi et virvel av enkeltspørsmål og enkeltsaker, det er de mer langsiktige mål og langsiktige midler som man vil styre samfunnet etter. For meg er det et spørsmål om hvordan Norge vil se ut i neste budsjettår. Det er et spørsmål om hvordan det vil se ut om en 30-40 år. Og da er dette her valget et retningsvalg. Har vi det for godt? Vi har det ikke for godt, men vi har det så godt at jeg tror vi bør blant annet slå ring om de godene vi gjennom generasjoner har oppnådd. Det er vel ikke noe hemmelighet da, at du har stemt som du har gjort, og har bidratt, i alle fall gjort det ditt, for at det ikke skal bli blå-blått flertall. Frykter du fremtiden? Ja, frykter, altså. Jeg går ut ifra at uansett hvor blå man er, så vil man bruke vettet. Jeg regner med at det ikke er koblet ut, i alle fall. Oddvar Nordli er kjent for å ha glimt i øyet, og har tidligere etterlyst humor i valgkampen. Jeg må innrømme at jeg har ikke sett det. Det kan nok hende at det hadde gjort seg med at en eller annen hadde dummet seg ut med en liten vits selv, men kanskje ikke traff målet. Gjorde du det noen gang? Det ser jeg ikke bort ifra.